La meg vise der tøytningen av Guds bok. Du som kristen, du som frelster, du kjenner tøytningen i Jesu blåe. Men varst du til at hendan boken her, hendan, hon lyka tøytninga mikil som Jesu blå. Hon helten av sottmalan. Hendan boken her, hendan her, reia boken her, hon helten av sottmalan. Hvis Jesus hei lete sitt blå og Golgata krosset, og Nýja testamentet ikkje hei vært nyskriva, så hei det ikke gagna der. Du hei ikkje vite det. Har du hva sige? Hvis Guds ord ikkje var nyskriva, og hvis Gud ikkje hei haft varvåta, og i textus receptus, og først er framme til okkara deir, så vidt øya da perfekt i King James-bibelene, så visste du ikkje hva evangeliet var, så hei Jesu blå ikkje gagna der. Så viktigt Guds ord. Vi leser her i Exodus 24. Fra 3. And Moses came and told the people the words of the Lord, and all the judgments. And all the people answered with one voice and said, all the words which the Lord hath said will we do. And Moses wrote all the words of the Lord. Han skriver det i en bok. Ja. And rose up early in the morning and builded an altar under the hill and 12 pillars, according to the 12 tribes of Israel. And he sent young men of the children of Israel, which offered burnt offerings and sacrificed peace offerings of oxen unto the Lord. The word, the blood. The word nummer 8 og the blood nummer 2. And Moses took half of the blood and put it in basins, and half of the blood he sprinkled on the altar. Vorst du hví orði áren blaue? Sjálvt blaue var givet fyrst. Altså blaue, Jesus gav sitt blau. Og så kom evangeliet fram. Men, Guds ord røysni avvitt. Men, så ble det skriva. Ja. Men Gud hjelper meg å si til rett. At Jesus røysni ordet, og ordet avvitt til i himmelen. Men sånn som vi sutja det, fra okkara sjønarhåttene her i ver, så gav Jesus sitt blå, og Nýja testamentet ble nyskriva. Men dette kvørst anna. Disse tingene jo tatt knutt saman åre og blåe. Og i gamla sottmalen, som en skutje av til Nýja, det vil si at Guds år, Nýja testamentet, evangeliet som nyskriva, og i evangelien, og i gjerningen apostlarna, og i brøven Paulusar, og i de allmenne brøvene og åpenberingene. Det helten av sottmalen. Vi kallar det Nýja testamentet. Nýja testamentet vil kalla Nýja testamentet vår Herre og Frelsare Jesus Kristus. Og Jesus sier vi na syste kvaldmåltøy, hette blå hins Nýja testamentis. Ja. Blå hins Nýja testamentis. Nýja testamentet baugen, blå hins Nýja testamentis.
Og kvui året fyrst og blau nummer 2, til tui at solasna erda i praksis tja okkun som bliva frelst. Vid høyra året pratika, blaue, blau, året blaue, Guds år, evangeliet, Jesu blau, som betalningeren fyrir okkara sal. Tui det året fyrst og blau nummer 2. And Moses took half of the blood and put it in the basins, and half of the blood he sprinkled on the altar. And he took the book of the covenant, Sottmala he took the book of the covenant. Book of covenant saman, book of the covenant, and read in the audience of the people. And they said, all that the Lord hath said will we do, and be obedient. Vi vil vera årsins gerarar, ikkje høyrarar øynans og hervis vujokon, når vi vilja akta til som vi høyra i Guds åre. And Moses took the blood and sprinkled it on the people. Sagt du? De høyra Guds år, og de teka vittui. De teka året tilsyn. Det det som stendur i gjerningen apostlene de som bo i Samario. De hørte Filippus prætika, og så hørte apostlene som var i Jerusalem at Samaria hei tidsi vi kvarjon. Jo, tidsi vi Guds åre, og torføre åman her, og lade hendur av deg, og de finko halga andan. Ja. And Moses took the blood and sprinkled it on the people. Så til hørte året. År sottmalans. Det vil si til hørte evangeliet. Ta de tog og vittui. Ta bliv de sprinklai. Ta bliv de slett. Hver Moses? Hver han myndu på? Han myndu på Jesus. Moses hever her omsjøen visen her. Hver omsjøen vi til nudja sattmalan? Jesus. Han sletter okkon, sprinklar okkon vi sunn blaue, and sprinkled it on the people, and said, behold the blood of the covenant. Book of the covenant, blood of the covenant, which the Lord hath made with you concerning all these words. So her have du blood, covenant, words. Hatte ein patje. Blaue, sattmalen, årene. Til halda meg vera fanatiskan at det gjer så negv borser ur bautjene at hun skal vera 100% rødt. Til som halda meg vera for fanatiskan det, tid vita ikkje hva tid snakka og Herre God fyrirgjeva dekkun, tid vita ikkje hva tid tala. Guds ord hever ekstremt høan og miklan tøytning. Det hever det. Så har vi skrivet her, book plus blood equals the covenant. To hever hei du bare bautjena, men bautjen ikke grøyde derfra tog som hendte av Golgata krosset, så var bautjen ikke. Jesus gjør det som han gjør det. Han gav sitt blau, men han måtte skrasettast, nyerskrivast, uiblasast av hele andan, så det er et livande år. Og det må være fullkommen, og det er det her ui. Det er fullkommen her ui. Fullkommen. Og hetta utgjer så sattmalan. The book of the covenant, the blood of the covenant, which the Lord hath made with you concerning, sagst du? The blood of the covenant, concerning all these words. Så blau sattmalans, vi vujandi årenum. Til å hatta hese troi tingene henga saman. Hese troi årene blau, sattmali og år, tei høyra saman. Ja.
The covenant rested on the words of the covenant and the blood. The covenant rested, sáttmálin kvildi, og orun sáttmálans og blóunum, það vil segja blói sáttmálans. Sáttmálin, Nýja testamentet, kvilir og Jesu blói, men øysene Guds orði det, som tøy du høyre til rett prætika, og sannløyga, og hele anden brukar det prætika da, ta kjemur Jesu blå, ta det til stegar, ta det klost, ta det til røyar, og her som et hjärsta høyrer, og her som et hjärsta åpna seg fyrir du, og her som et menneske jottar Jesus allmänt i fyrir ørum, og tror i hjertan, her kommer Jesu blå til og vaskar til rundt, åre og blåe. Jeg må teka et annet vi i Exodus 24, jeg må teka det som heter vi fører vi, ta ut og høyre Guds år, om Jesu fullgjørda versk av Golgata krosset, åre og blåe, ta i til kjemur såløsner til Nýja testamentet, og Jesu blåe, og i årene, Guds åre. Ta du kjemer her til at du høyrer det, og du tekker imot det du. Hva hender så? Vi har her åre og blåe, så blea vi her. Og bøyna veien sutja vi dordina. Men enn det bare Moses, troi the glory. Hver Guds dord til høyla anden? Sagt Moses fer upp av fjallet, and Moses went up into the mount, and a cloud covered the mount, and the glory of the Lord abode on Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days. And the 7th day he called unto Moses out of the midst of the cloud. And the sight of the glory of the Lord was like devouring fire, upptærande eldur. At det høyla i anden, som da han kom iver apostlanar, kom inn som en eldur, og dølte seg sundur, og settist oppå øynekvann av tøymon. Ja. Like devouring fire on the top of the mount, in the eyes of the children of Israel. Her var eldren oppi av toppen av en fjallet, overast av en fjallet. Nå han overast av okkom. Han overast av ter, hvis du frelster, han overast av mer. Han iver munnen høtte. Han her. Ja. And Moses went into the midst of the cloud and got him up into the mount. And Moses was in the mount 40 days and 40 nights. Ja. Halleluja. Ja. Hette faktisk til Hette stiftanen av blåsåttmalen i Gamla testamentet. Det vil si, hette egentlig Golgata, hette Orium Golgata, hette Golgata blåe. Og så dette Jesus som fer opp til himmels, tidsen i en durdarskudje, hvis vi fører til Nýja testamentet, så det ræfyljan og i som tinkunum. Golgata blåe, Orium Golgata blåe, det fullgjørda verskje. Og så fer Jesus opp på fjallet, det vil si han fer til himmels. Hva hender så i neste kapittel 25? And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, that they bring me an offering. Of every man that giveth it willingly with his heart, ye shall take my offering. And this is the offering which ye shall take of them, gold and silver and brass, and blue and purple and scarlet, and fine linen, and goat's hair, and ram's skin dyed red, and badger's skins, and shittim wood. Oil for the light, spices for anointing oil, and for sweet incense, onyx stones, and stones to be set in the ephod, and in the breastplate.
and let them make me a sanctuary, that I may dwell among them. Tar ikke gula pennen fram. That I may dwell among them. Sart du? Her det slett vi blånen. De høyre året, de takka vi åren, de viser noen munne, jotta fyrir gode. Etter året vi da var hørst, de takka vi tryggva du, vi vilja være tutt folk, vi vilja være gerarar årsins, og ta vi det slett vi blånen, ta vi det slett vi blånen, to høyre evangeliet, ta du tykker vitt du, så vil du slett vi blånen. Jesus er ferdig til himmels, men vi hans kyrkja og gjør, hans folk hans kyrkja, andliga, hans andliga hus og gjør, og hvert innskjer Herren bant at han hva ligger det Herrens hjärsta at han at det har hørst året og det er avslett i blåen. Jo, bygg mer, gjer mer et tabernakul, du vil byggva og i middelfalket. Han vil det byggva og i middelfalket, og i det ikke et tabernakul okkara middelen og et fysisk hus, nei vid jo Guds hus, som han ikke bor i middelen, men oi, takk og lov. Sørst du? Han bor oi oppåndet det. Takk og lov. Halleluja. Fyrra Korint 6:9. What? Know ye not that your body is the temple? De skulle bytja herran og tempel. De skulle samla alt det her guld, silver, dyra bare støynar, alt bytja tabernakle, så herran kunne byggva torra mittlun. Nu vi Guds tabernakle. Han bor ui mer, og ui ter som frelstur. Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which is in you, each among you and in you, which ye have of God, and ye are not your own. For ye are bought with a price, for han pryser you til Jesu Kristi, dyra bara blau, vid aslett, kjept, endurlost. Therefore glorify God in your body, and in your spirit, which are God's. Og fyrir kongabøk 8, her vi Salomon byggt ikkje et tabernakul, men tempelet, det første tempelet. Ja, og hikk her. Salomon. Fyrir kongabøk 8, vers 5. And King Solomon and all the congregation of Israel that were assembled unto him were with him before the ark. Sottmalørskin, her som god dvaldist oppja sottmalørskin, her som vi tvøymo kerubun til vorst. Blaue skulle hetlast av sottarlåtje, og ui sottmalørskene var terboar lauartalvener. Her standa der framme for ørskene, sacrificing sheep and oxen that could not be told nor numbered for multitude. Tar slaughteroffer, to sacrifice, til å drepa og offra, til sacrifice, til jeg vil kalla det at slaughteroffer. Sacrificing sheep and oxen. Jesus Guds lamp som slatra for jokkon. Fra grunnlegging viraldaren her. Stendur upp beringsne. Det vil si hette blaue. That could not be told nor numbered for multitude. And the priests brought in the ark of the covenant of the Lord unto his place, into the oracle of the house, to the most holy place, even under the wings of the cherubims.
For the cherubims spread forth their two wings over the place of the ark, and the cherubims covered the ark, and the staves thereof above. Sars du? Halleluja. Sars du? Blaue, tar offra blaue, beina veien så kvært, sottmalørsken. Her som Guds durd dvaltist, hon kommer inn, tar ber henne inn. Men fyrst blaue, og så durden, herrens nærvera. God sjálvur, ta du høyrer året om Jesu blau, og trust av det. Og Jesu blau kommer til den, så kommer holde anden på denne veien her. Og God kan byggva tjat her. Til tar synden tvien bort. Vers 9. There was nothing in the ark save the two tables of stone which Moses put there at Horeb, when the Lord made a covenant with the children of Israel, when they came out of the land of Egypt. Hallelujah. And it came to pass, when the priests were come out of the holy place, that the cloud, minnes du hvert kom iver Jesus, hva skugga iver der, oppja ombrøydingar fjallene, Matteus 16, det var skugg. Ja, og en rødd kom ut ur skuinen. Det var hendt en rødd, dette skugget her høyla anden. Det god. And the cloud filled the house of the Lord, so that the priests could not stand to minister because of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of the Lord. Hallelujah. Then spake Solomon, the Lord said that he would dwell in the thick darkness. En tjukk nærvera av Guds durd, av Guds nærvera var kommet inn her, inn i tempelet, og hva hendte? Tar kunde ikke stand, tar fink ikke stegi at tjena, orsake av skuinen. Tar fink ikke stegi, så duttu tar smutt, tar luko nyer, tar lauko nyer, duttu nyer. Halleluja. Så kommer vi til Markus 16. Hette Jesus, bøynt åren han skal opp fra fjallene. Her fer han ikke bare ned av fjall som Moses, men tar fjall ned av fjall. Og så kommer skudj. Og skudj kommer taukan. Det stendte ikke om Matteus. Men hikk. Ja. Jesus leter sitt blau, djever sitt blau. And the veil of the temple was rent in twain from the top to the bottom. Hallelujah. Truly, this was the Son of God. Så det her i Markus 16:15. And he said unto them, Go ye into all the world and preach, or preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. So then after the Lord had spoken unto them, he was received up into heaven, and sat on the right hand of God. And they went forth and preached everywhere, the Lord working with them, and confirming the word with signs following. Johannes 9. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, It is finished. And he bowed his head and gave up the ghost. Vers 34. But one of the soldiers with a spear pierced his side, and forthwith came there out blood and water. And he that saw it bare record, and his record is true, and he knoweth that he saith true, that ye might believe. Halleluja. Jesu blau. Halleluja. Takk og lov. Amen. Jesu blau kommer ut
Och vad händer ju han dör så och han tar han vill vakt tar han tror jag det är sjutne vill röster upp så fer han till himmels ena för allar in utav det allra heligaste vi som blå ena för allar och var någon är vi lösten som Hebreerbrev 9 säger kom fra men hick Jesu blå och så kommer han tar han över i himlen han är kommen så är det här att hon säger att han är här i Urstagaren, va? Ja. Ja. Jesus saith unto her, touch me not, for I am not yet ascended to my Father. Touch me not. Hon slapp sig nästa vid han. Men nu kvöldet då han kommer atter så säger han vid Thomas, kommer nästa vid mig. Hvor slapp Thomas han nästa vid han ta? Jo, han sier, er enn ikke ferdig opp til feirmån, så han var ikke enn ferdig til himmels. Hva fører han til himmels til feirsunds? Jo, Hebreerbrevet sier okkur da, han fer opp vid sunnen blaue. Jesu blau blev under saman hot varvått, gønt, sauna, så sånn at han vakna opp, så fer han opp til himmels vid sunnen blaue og offreida framfor gode feir. Og så kommer han atter, tror du? Vi så här i Johannes Markus 16 prætike, tar skulle prætika til året. Jesu blå til sottmala blå. Og så henter her tog han opprisen kvat kommer han vi på en veien. And when he said this, he breathed on them and saith unto them, receive ye the Holy Ghost. Her får der sikningsna, her får der Guds nærvero, her kommer god av bygge ut av noen. Årsak av blåen, årsak av evangelien, som tar 8 tro, Jesu blå var kommet i vidar, både opp til himmels, tar sindu var evaskar, så delar Guds nærvera som Guds hallige ande, som Guds dord, som Guds skudj i vidar, og tar kunne møttaka det. Halleluja. Tar møttaka Guds fri i ossne, peace beyond the just and her, halleluja. Og så færre vi og hva det nasta som hender? Hva det nasta som hender? Jo, Johannes evangeliet endar, så kommer apostlasøvan, gjerninger apostlarna. Og hva det hender? Langt på en av veien, Jesus blauer offra, evangeliet kom fram, du varst, ja, men, Petur pratikar her for jødum, 18 av kvidsunna, og 3000 tog vi, og det ble døpt, og du varst, blev frälst här vi så sannolikt Jesu blå var offra te hörde och det hörde år Jesu blå kom i det vaska det och te fick och hela andan tack lov. Ja kapitel 2 i the Acts of the Apostles Gjerningen apostlarna. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, klovnar tungur luka som av elde, and it sat upon each of them, og ta sat uppja kvarjun av tøymon, kvarjun ønstukum torra. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues, as the Spirit gave them utterance. Lukas som vi gjør det i morgen, halleluja. Gjør av morgen, fyrre av morgen. Ja, bei brusene, og atter fram her etter galven. Og gjerne gaua stund. Ja, halleluja. Takk lov brus. Guds nærvera. Årsak av Jesu blåe. Årsak av Guds åre. Takk lov. Gjerninger apostlarna, kapitel 11. 14. Who shall tell thee words whereby thou and all thy house shall be saved? Som skal se at her år, og slår til, hver vi to og alt hus tog skulle være frelst. Sørst du? År, Guds år, tog betur det, nyskriva, tog betur er det varvått. Akkurat som God gav det, God har ikke år mist borster, ikke ått. And as I began to speak,
Hva tåsa han? Guds ord. As I began to speak, the Holy Ghost fell on them. On, sagt jeg kort appelsingult oma fyrir on til at lukka som nýr deg. Nýr skallan av dem. Ja. As on us at the beginning. Lukka som okkum a byrja vi. Så at kvitsun hendin var ikke bare oin, hun hendi attu fyrir teg. Og hun også hend fyrir meg. Og fyrir millionavis av menneskene å gjøre det. Vittna til at jeg var oppliva kvitsun hendingina og sunn løyve. Then remembered I the word of the Lord, how that he said, John indeed baptized with water, but ye shall be baptized with the Holy Ghost. The gospel preached brings salvation. The gospel preached brings the Holy Ghost. Acts 17. And Paul, as his manner was, went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures. Så han talar I för tøymon. Han tjekkast vi tøy. Utur skriften. Opening, upplätande, and alleging, jeg halde til å hevda, opening and alleging that Christ must needs have suffered. Så her har du the scriptures, the cross, Christ must needs have suffered. Han pratikar her, han kommer her inn av blaue, and risen from the dead, and that this Jesus, whom I preach unto you, is Christ. Så han pratikar at Jesus Kristus. Jesus ikke bare Jesus. Jesus, men han Jesus Kristus. Det Jesus Kristus du skal pratika, Anjana. Det han. Det Herren Jesus Kristus. Ja. Hallelujah. Ja. And some of them believed and consorted with Paul and Silas. Så som där tro åren Jesu deia og opprørst. Og at Jesus Kristus. Jesus Kristus. Det viktigt. Ja, og en andre som gjør at Jesus Kristus kommet I kjøtten, fra Gud, sagt du. The resurrection and Jesus is Christ. Vi tog så sottmala blaue. En sottmal en sottmal, it was the blood of this covenant. Men ta lutja øydra testamentet. Til det som du gjerst, til også en sottmale, og slev sottmale, men til måneder en sottmale og testamentet til at, og testamentet kan være at han som stifter sottmalen skriva, og det handlar om en arv, det handlar om hva avgåvar etterfølgjerne til avværende, de som skulle arva han skulle få, og til just det. Vi der finnes såna rattar, anta, hver vi vil råpa Abba fægir. Han vil adoptera okkur Jøgn Jesu blau. Vi der arva himmelen, arva evet liv, arva Jesu rattvise. Men Jesus var ikke verande deir, han røys upp. Han livande, tu har vi denne livande trygg. Lika vurs som han røys upp, skulle vi røys upp, halleluja. Matteus 26. Fra 26. And as they were eating, Jesus took bread and blessed it and brake it and gave it to the disciples and said, Take, eat, this is my body. And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, Drink ye all of it, for this is my blood of the New Testament. Blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins. The blood, my blood of the New Testament, my blood. This is my blood of the New Testament. Hallelujah. Takk og lov, Bruce. My blood of the New Testament. Hallelujah. Takk og lov.
Tui oider Nudja Testamentet i King James, the New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ. The New Testament, the blood, my blood of the New Testament. Tui oider the New Testament. Ikke Nudja Sottmalen, no, the New Testament of our Lord and Savior, Jesus Christ. Og hvor testament? Jo, det her i Hebreabrevet 9 som snakkar Johanne. Neither by the blood of goats and calves, but Christ being come and high priest of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made by hands, that is to say, not of this building. Neither by the blood of goats and calves, but by his own blood. He entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. Havande uppnått, vunne, evige endurløsing for okkun. Halleluja. Takk og lov. For if the blood of bulls and of goats and the ashes of an heifer, sprinkling the unclean, sanctifieth to the purifying of the flesh, how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God. Så du tror øynjøten her, Christ, the eternal Spirit, og God. Andre personer tror øynjøtene, tre personer tror øynjøtene, første personer tror øynjøtene. Fægir, sonur, halvante. Og her, det finnes alle stedene. Det finnes alle stedene, tvers jøkken Bibelene, hvis du høver ei og suttje annars. Men det er øyne som er blind, og er nok da Guds lærer, Guds ord, og tog jo kettarer. Here point. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. Sars du? Testator. Testaments stiftaren. Tu det testamentet. For a testament is of force after men are dead. Du skriver testamentet, men det ikke gildt for mevren dør som skriver i testamentet. Sars du? Tu det moner av sottmala og testamentet. Vi tar et testamentet. Og testamentet. Amen. Og testamentet. Testamentet. Og gjerne. It was therefore here point. And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission. Utan uthelling av blod ongin ettergeving. Remission til et ettergeva. Til et ettergeva en skuld, okkar synda skuld. It was therefore necessary that the patterns of things in the heavens should be purified with these, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these. Yeah. The patterns of things in the heavens, tingene av gjør, og i tabernaklen, det var skurgai, rønsai, vi djaura blau, for Herren skulle kunne byggva tørra middelen. Men hinner himmen skulle lutene sjálfur skulle skurgast, rønsast, vi betre offrun enn ta fyrra du vorst. Hva så det? Jo, vi vet at det så blau, vi da lista atlastan her. For Christ is not entered into the holy places made with hands, tells ya ut tabernaklen der som Moses var, which are the figures of the true, som fyrirmyndinar av til sanna, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Jesus' blood carried into heaven. Det stand you here. Neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in. Det stand here. Entered in. Into heaven itself. He entered into the holy place, til himmelen, having obtained eternal redemption for us. Vi skal negna blaue. Einar for allar, var nokken avja løsken. Takk lov, brus. Så det at han frelsande kraften og i Guds åre, ja, men det kjenner du til. Det kjenner du til. Alla tos. Det kjenner du til.
vi da var liksom blaue, sattmala blaue, og sattmala bautjena, du varst, til åre og blaue i åre, blaue og åre utgjeva, eller utgjera sattmalan. Ja, men det vil si at i Nutja Testamentet det Jesu blau og Guds år, Nutja Testamentet, vår Herre Jesu Krist, som utgjer sattmalan, som utgjer testamentet. Jeg leste for det her, Johanne, hitt Nutja Testamentet, vår Herre og Frelsare Jesu Krist. Blau Jesu Krist. Mot blau, hins Nutja Testamentet, som vi løser her Matteus 60. Til blaue og til åre. Så at jeg vil håpe at du hører det her, at du omgang til atter gjerst løyte ur Guds åre og sier, ja, det skal bare være nok lunda. Altså, bare vi få en lukka sånn tankene du varst. Om det mangler et år her, setninger her, holdt vers her, dutt, og alt bare horlum hei, ur Alexandria og Jøkken Vatikanet, så kan det gjøre det samme. Kom on med vår. Du ikke rattkjekk av vår. Du ikke ordan. Nei. Romerbrevet 8:16. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Hva the gospel of Christ? Det bare en sova? Ja, det bygges av nekka. Det har vært lært, det har vært funn på seg, det har vært funn stidla, det har vært definert, det har øye sånne definisjon til å gjøre. Og så kan man avvise, ta en prætikar falskt, han prætikar ikke rett, hvordan kan du prekva det? Jo, du kan prekva det, vi skriver stendur, angunøren. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. I skammest ikkje vi gledebådskap Krists, til at han kraft Guds til frelse og fyrir kvønt han som tror, fyrir jødan fyrst og òsne fyrir rikkan. Det kraften i gledebådskap Krists, hon ikkje smavis. Det ikkje nok, det hei ikkje veri nok. Hvis Jesus bare offrer sitt lov, så han sendte der ut og prætika det. Prætika gledebådskapen. Hvor skulle du der til? Vært henne? Hei, Jesus ikke offrer sitt lov? Nei, det måtte prætikast. Det måtte prætikast. Det måtte prætikast. Jeg sier det må prætikast. Det det som rønner gjør nå. Halleluja. Atla er slett ikke. Det blei bara så. Markus 16. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Yes, yes, hei du ikke akkurat offret ut lov, hei du ikke betalt? Ja, det han har betalt. Men så sier han her, he that believeth, tror kvarjon, gled på skapen. The gospel, he that believeth, and is baptized shall be saved. But he that believeth not shall be, damned. Ikke judged, som Bibelen såkallt av Victor og Dahl sier, som det kjære ivre. Nei, damned. Studera det året damned, det er ikke en endelig dømer til glætaur. Da kan du ikke bjergast. Hvis du damned, så ferdig du der. Tog til han vi dømeren. Heldømter. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. Them that believe. Ikke bare at de første kristne tid, babsar. Ikke bare inntil år 120. Ta i sørste apostelen døye, så enda i dag. Gjev mer kraft. Ikke bare til år 300. 311 og 330 ta i alla de kanoniske bøkene ble utvalgt av samleier. Nei. Ta dem som tryggva. Kom vi i trygg. Kom.
og mottake Guds stort, Guds skudj, og tala vi nudjum tungun. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Takk lov. Hebreabrev 4:12. For the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Så kraft och det Guds ord, ta arboi bægi på sal, ta arboi på anda, og ta avvirskar arboi på lier og merg, ta vil si at fysiska likan. Guds ord rekar alt, avvirskar alt, anda, sal og likan. Tuna trúøyndu veru. Og det en grøynari av hugsanum og ravun hjertans. Neither is there any creature that is not manifest in his sight. Hver his? Hver he? Hver det? Hva viser det til? The word of God. Så Guds som en personer. Ta bor en personer ui åren. Og så sitter det og gjør lyd i åren. Han bor i min hjärta. Ja, men han bor også nu her. Han bor i din hjärta nu, tog at han bor i her. Tog at du hørte dette året her. Dette året her. Du hørte det. Du hørte til å boa for der. Og to blåst frelstur. Manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him, after him, his or him, with whom we have to do. Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our profession. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly unto the throne of grace. Let oss koma djarvligane hasete nøyenar, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. At vi med vinna miskunn og finna nøye ui tui av tørve. Ui tørvs tui. Eller ui tui av tørve, det vil si en tørven kjemur. Men du kanst, kom i det. Om du hører at han sier her hjertet ut, kom til Jesus. Ikke her hjertet ut. Om du hører andans rød, fær til hans herre, renn til hans herre, akall hans herre høylige navn, og be han vaska tunna syndeburstur, og frelsa det. Halleluja, takk og lov. Guds frelsande, endurføande år, Jesu frelsande, vaskande blau. Sart du? Lær meg lesa det. Hvis du orskar å høyra det, det måst du bare gjøre. For as much as ye know that ye were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but by the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Men vi dyra bara blod Krists. Tid var ikke vi tid var ikke leiskjepter vi forgångelig tingum, så som silvere og gudle, fra tikkara fafångt og etfer, møttigen vi
sige arve fra tikkara fedrun. Men vi døyra bare vi var enda kjæpt, leiskjæpt, vi døyra bare blau Krist, takk og lov. Takk og lov. Så sier han point at han var being born again. Vi var enda kjæpt Jesu blaue, frelst vi kvarjon, being born again, not of corruptible seed. Sørst du, atter her corruptible seed, han tog seg også at vi ikke kjæpt vi corruptible things. Men vi noe som ikke forferst, noe som evigt, noe som godommeligt, Jesu blau, godommeligt, Guds blau, det forferst ikke evigt. Hvis det evigt, så det fra himmelen av, så det godommeligt. Det det Guds blau, Jesu blau, Guds blau. Så her sier han, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever. Verande endurfødder, ikke av forgångelion så eie, men av forgångelion. Vi åre Guds, som lever og verur ever. For all flesh is as grass, and all the glory of man as the flower of grass. The grass withereth, and the flower thereof falleth away. But the word of the Lord endureth forever. And this is the word which by the gospel is preached unto you. Halleluja. Amen. Jeg må vi Guds nåde vise der. I Exodus 8. At det som Gud sier vi Moses, behold, I will stand before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock. Herren Gud fægir, stå uppjå klettenum som Jesus Kristus. Han var ui honom, han var iver honom. Ta Jesus kom, så kom Gud. Jesus Gud. I will stand before thee there upon the rock in Horeb, and thou shalt smite the rock. Moses skulle slåa kletten. Det var til en mynd til at Herren Gud slå kletten Jesus Kristus av Golgata. Han slå han. Okkar dømur fyrir straffen fyrir okkar synd var lagt av Jesus. Så snart ble han slien. And there shall come water out of it. Vatten kom ut ur klettenum. Orsak av tog at kletteren ble slien, tog kom vatten ut. That the people may drink. Sart du? Hette Gud fægir, Gud sonur, hette Golgata. Gud fægir slå Jesus av Golgata. Og etter til kom vatten ut ur klettene. Hvor vattnet til Heilig Anden. At du tror øynjøten her, Gud fægir, Gud sonur, Heilig Anden. Heilig Anden renner ut ur Jesu verske, Jesus svarun. Ta Jesus døye, så vi løser det her, Johanne, at vatten og blau kom ut. Og han lukkar som stekka i vidt her. Han sier, han skriver etter for at de skulle tryggva. Og så av tog at vatten og blau rann ut. Blau Jesu, blau, betaling for okkar synd. Og vatten Heilig Anden. Ja. Så hette her en mynd det. And there shall come water out of it, that the people may drink. De drukku vatten ur klettenum som Moses skulle slåa, og Herren Gud stå av klettenum. Halleluja. Så sånn jeg her opp til. Halleluja. Så det nok her vi her. And Moses said unto Joshua, choose us out men, and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in mine hand. Her det Moses som stender av toppen av haulen, toppen av heinen,
vi staver Guds i sin hånd. Vi staver Guds i sin hånd. Ja, og han helt staven oppe. Han helt staven oppe av toppen av heinen. Og så langt som han helt staven oppe, så sikrer jeg Guds folk. The rod of God on Mount Calvary. Ser du? Hatt i fjallet, Mount Calvary, the rod of God. Fær ut av Golgata og halt Guds stav opp. Boa evangeliet, boa Jesus Kristus fullgjørda versk av Golgata-krosset, til ikke til at du stender her vid en trækrosset, og blir en katolsk pøylagrunnsfærare. Drassan omkring tungan kross at han er til nekka tvatl. Noi. Our victory over the enemy is in the preaching of the cross. And it came to pass, when Moses held up his hand, hva var hans hånd? Stavur Guds som krosseren. Det vil si krossens versk. Ikke krosseren bare som krosseren, nei. Det som Jesus gjør det krosseren. Det er altså en mynd om det som vi skulle boa, da vi boa det så sikra vi. Moses held up his hand, that Israel prevailed. Da Moses held up sin hånd, så hei Israel iveludan, da sikra. And when he let down his hand, Amalek prevailed. Ta han gavst av boa Jesu fullgjørda versk, ta sikra i fudgjenden. Ta han røst seg opp, helt krossen opp, krossens båskap, så kom Guds kraft, og så sikra i Guds folk. Halleluja. Takk og lov brus. Halleluja. Underfullt. Underbarst. Du kan det. Amen. 8-3. Exodus 9. 5. Now therefore, if ye will obey my voice, hva er det? Det er Guds ord. If ye will obey my voice and keep my covenant. Hva er det for sattmale? Jo, og i blaunen. Voice, hva er det? Jo, the book of the covenant. Det er østene åre og blaue. Åre blaue. 8-2, sart du? Åre blaue. Ta du sart åre, så sart du blaue. Ta du sart blaue, så sart du åre. Og i mausebøkene. And keep my covenant. Og i Nye Testamentet, det hører sammen. Then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Hvis det vilja loja mina rødder rundt veru og halda min sattmala, så skulle det være en ser egen dørgripur tja mer, fyrir mer, og fram allfolk, til at all hjørende moin. And ye shall be unto me a kingdom of priests and an holy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Hallelujah. Atrir. And the Lord said unto Moses, Lo, I will come unto thee in a thick cloud. Thick cloud. Hatt er halli anden for å komme iver til tjukkur. Du først at et evangelisk møte, og du kjenner Guds andans nerver, hva er det for nekka? Du blir kattlaur. Guds andans nerver er tjukk her på en, og du blir kattlaur. Så er det nummer 8, thick cloud. That the people may hear when I speak unto thee. I will come unto thee in a thick cloud, that the people may hear when I speak unto thee. Anden kjem fyrst, og så vil året tala. Anden året. Durden året. Har du saman? Ja. Ja. Takk og lov. Amen. Aller sørst. Åpenberingen 13:11. And they overcame him til Satan. They til vid frelstu. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they loved not their lives unto the death. Atur blaue og åre. Her er det godt nok åre vittnesbord er skjøts.
Men det okkara vittnesbord, hva det han, og vittnesbord okkara. Jeg hevde nekkan hørt at folk vittna, kan da vittna utan å sitere Guds ord. Og det Guds baden utan Guds ord, det det ikke. Det blei Guds baden tøy da hørte evangeliet prætika, og Guds ande kalla i det, og det tro Guds ord, ta blei det sprinkla vi Jesu blaue, slett vi Jesu blaue. Tøy hevet en vittnesbord. Og þessi vittnesbordur om Jesus, som det hørte om ur hese bøk. Ja, ur hese bøk. Halleluja. Så jeg håper du ser til at året og blaue høyra, og sluter det fast saman. Jeg synger det. Amen.